Det her kan ikke gå bra, det. Det er jo hjelpesløs når det ligger her, det. Jeg har sikkert 100 puls, jeg, faktisk. Ja, jeg har begynt å nærme seg 100 puls. Ja, så pen den hjelmen din, eller? Du vet det. Ja, da er det bare å... Nå, Viko! Hva er du? Men du, er det noe som kaller skjelt av meg? Ja, sånn... Det her kommer til å bogge litt på jævlig. Der får du ikke hjelpe deg så mye med uansett. Lindre og sånn... I faen oss. Ja, i faen oss kjør nå. Nei, nei, nei. Da ordner det seg. Men er det riktig vei å holde på støyler nå? Ligge ro? Ligge spor? Men legg det oppe sånn at vi vet det. Ja, det er sånn sett. Held fasson. Helt strak? Helt strak. Helt strak, og hvis du ikke er strak, så går du inn i armen. Ikke noe viktig å bruke de her til beskytter. Du har jo kjørt, du har ikke kjørt før. Jo, det er 10 år siden. Ja, ok. Ja, men da vet du sikkert styremekanismen. Hæ? Kom an, Mikko! Den er klar. Mikko kokt ned. Du får vente igjen til. Rune Sandvik, ja. Ja, du vil ikke flyge, du? Nei. Ja, det er ikke en dyrke, jeg vil stå der. Ja, det gikk, gikk unna her nå. Nå er det sikkert å snakke.